Nå er det en ny episode, Vegard, sånn om du skal kutte, ok? Nå har jeg sagt det til meg selv. Ja, du har det, ja. Ja, fordi jeg sier hei. Hei og velkommen til en ny episode med Sønnen. Hvorfor er jeg egentlig på toppen av lagret ditt, og ikke ned i lagret ditt? Ja, det er helt merkelig grei. Nå har jeg glemt hva jeg skulle. Nå er jeg behind the scenes, ja, nå. Nei, der er jeg. Nå er jeg, vet du. Ok, Nedder. Skal vi bare starte på en ny episode når det er, eller? Jeg har begynt alt, jeg. Nedderbrick? Hvordan er det Nedder? Åh, du kan gjøre det. Åh, det er nytt. Nedderbricks? Sånn som. Du smelter Netherrack til Netherbricks, og lager Netherbricks ut av Nedder. Så sinnssykt fett. I know, right? Det er jo bare. For de som lurer på hva i all verden vi driver med, da, så driver vi og jobber på slottet som Gud Loki ga oss, ba oss om å gjøre. Samtidig som vi jobber med Battle Arenaen vår. Yes. Mens Valda har et hode for slott, så har jeg et hode for redstone, og derfor fungerer det bra at vi gjør litt av forskjellige ting, liksom. Ja, dette her blir litt sånn, for dere da, så blir jo dette her litt sånn, kom og gå, og så se litt på hva vi gjør begge to, siden her er det egentlig mye forskjellig som skjer samtidig. Ja, det er interessant. I think that is an interesting thing. Yes, og så snakker vi også om, og så snakker vi litt om sånne generelle historier, interessante ting, så det er jo egentlig litt sånn artig da. Ja, vi går full Leafy. Vi går Leafy er på zonen i dag. Så ja, Leafy da er cringy. Men apropos Leafy liksom, har du sett den der Marcus og Martinez roasten på en måte til nye sangen av Skrulls? Ja, den Marcus og Martinez roasten er noe av det morsomste jeg har vært borti noen gang. Det er så morsomt fordi jeg kjenner de gutta, ikke sant? Og kjenner jo av de som er av norsk. De som kjenner til Madcon, for eksempel, de vet jo det at det er jo så langt ut av sannheten hva han driver med. Men det som er greia med Leafy, før du begynner å hate på Leafy, er at Leafy er en fyr som rett og slett bare setter ting veldig på spissen, og bare har en viss type humor som rett og slett er veldig underholdende for de som tror på det. Og det, altså den negative siden av det er jo det at han på en måte mobber litt grann av litt sånn videoer på nettet og på kjendiser som på en måte har fått det litt servert på sølvfat. Ikke det at Marcus og Martinus ikke har jobbet for det, men de har jo vært litt heldige da. Det er alle, men det er som YouTuber også. Enten så er man heldig som YouTuber og lykkes, eller så kan det at det ikke går helt din vei. Og det er med alle ting, folkens. Til og med hvis dere får en jobb som lærer, elektriker, rørlegger, whatever, så handler det litt om flaks for å komme helt til topps. Ja, du må liksom møte de riktige folka som har lyst til å gi deg mulighetene for å bygge videre, ikke sant? Og det handler om nettverking. Men det var ikke det som var poenget med, eller noen sidetrack av de, poenget med, for det Leafy dro frem var jo mye av det at han tar liksom akkurat de tingene som skjer i musikkvideoen, og så stopper han videoen, og så driver han å se på freeze-framen, og så driver han å snakke piss om det. Ja, men der var det bare så mye morsomt. Han snakket om at Madcon så ut som uteliggere, eller hva det var, for noe, eller en annen mafia, eller noe sånt. Ja. Helt drøye greier. At de antageligvis var kubanske drug dealers som hadde kidnappet Marcus og Martinez. Marcus Martinez. For de som lurer på videoen, så er det bare å søke på Leafy's hair, og Marcus and Mathieu. Jeg tror du ser most cringiest video ever, var det helt. Ja, on the internet ever. Jeg tror også du kan, altså finner du en thumbnail som heter noe av den duren i titel og er bildet av Marcus og Martinez på, så vet du hvilken det er. Den har noen 100 000 millioner visninger, et eller annet. Ja. Så den er relativt morsom. Men det som er morsomt med, og at sånne type folk lager drama ut til det, du har jo blant annet Drama Alert, som er en annen kanal på Norsjonal, som driver med å snakke med bare drama, ikke sant? Hvor poenget er at, hvor liksom de lever på å finne opp sånne rare stories, eller bare bruke det de får presentert, og bare lage content ut av det, og det er sånn, det er admirable, fordi det er ikke så mange som klarer å liksom levere bra skal si, drama da, uten at det faktisk er drama, sånn, utifra, det er noen som har veldig gode, hva skal vi si, ok, så det var en sånn rap battle mellom PewDiePie, eller kind of sånn der, Ryan, ok, jeg må starte helt på nytt her, Ryan Higa startet en trend på YouTube som het Roast Yourself, eller et eller annet i den duren, at du skulle liksom,
si så mye, altså disse deg selv i stedet for å disse andre, ikke sant? Som en sånn movement på slutt på drama. Det endte med at Jacksepticeye og PewDiePie gjorde en greie mot hverandre. Men det er fordi de er gode venner, ikke sant? Og de liker å kødde med hverandre, og de er på gamet at det er lov til å kødde med hverandre. Men det er så sykt mye morsomt fordi PewDiePie-fans blir så sabla sure. Og Jacksepticeye-fans blir så sabla hatere over PewDiePie, ikke sant? På grunn av alt det her. Og det bare bygger på hele det der brandet opplegget, at de bare er... De går rundt og egentlig bare troll. Altså, det er jo bare... Det er så sykt morsomt. Men det er det som er hele greia da, sin... Det er sånn, man kan misforstå roast med den måten at... Altså, sånn som det jeg synes er bra med for eksempel PewDiePie når han driver og kødder roaster, er at han... På slutten av videoen sin, hvis dere faktisk ser helt til slutten, ja. Folkens, det anbefaler jeg virkelig at dere gjør. Så går jo PewDiePie helt ut av karakter og går helt i liksom... Uansett, jeg synes Jacksepticeye er liksom den feteste fyren ever. Og sier det liksom sånn helt straight. Jeg har lyst på det grønne håret hans, sånn sær. Jeg la ut et bilde på Instagram hvor jeg fikk ganske mange likes på spørsmålene. For da hadde jeg photoshoppet meg selv med sånn grønn topp, sånn som Markiplier her. Han har jo lilla. Men han har rød han da. Har han rød nå? Ja, han endrer hele tiden. Han endrer det, ja. Jeg tok i hvert fall og gjorde det til... Jeg gjorde det til grønt da, fordi jeg tenkte at hvis jeg har det grønt, så kan jeg bytte farge på det i post. Bytte farge på den, det hadde vært kjempegøy. Men poenget da, er at... hvis... jo, nei, altså, ja, det er gøy. Jeg synes det er morsom underholdning, men du må være innstilt på å... høre litt drøye ting om dine fans, om dine favoritt-youtubere. Du må se på det og ta det med en klype salt, da. Ja. For YouTube-drama er så, det er så unødvendig. Det er veldig sant, og det er liksom sånn... Jeg tror på en måte det er mye av humoren med det, er at det er egentlig relativt gode venner som gjør det mot hverandre, ikke sant? Og så har du jo liksom den der, hva var det var? Jo, den der Marcus og Martinus greia til han selveste Leafy. Hvor han rett og slett dissa en periode bare veldig kjapt. Han der, hva heter han? Drama Alert, er det det han heter på YouTube? Drama Alert, ja. Han dissa han, mens de kjenner jo hverandre sikkert helt garantert, ikke sant? Det er jo bare... Men det blir bare en sånn humor ut av det, med en måte at det blir sånn intern humor for dem også da. Det blir på en måte ikke bare noe som fans skal le av, men også noe dem skal le av i etterkant. Ja, så det blir jo... Hvor mye folk tror på det, og altså... Ja. Folk som er troll, altså det de kaller troll, er jo folk som lager drama, egentlig bare for å lage drama for moros skyld. Mm-hmm. Ikke sant? Og de gjør det for sin egen gain egentlig, og mange youtubere er troll, men litt sånn felles, altså de gjør det for underholdninga, ikke sant? Ja. Hvis det at... Har vi noen eksempler på det i Norge egentlig? Det at Prebz og Dennis gjør en rap battle mot hverandre. Ja, det er jo en av de mer ikoniske videoene i norsk YouTube akkurat nå. Ja. Og det er jo så sykt morsomt fordi de disser hverandre, ikke sant? Og men de tar hverandre ikke så veldig så høytidelig når man gjør det. Nei, og det er jo det det handler om. Men det er kanskje lettere å skjønne at det er kødd når de begge to er i samme kanal. Det er litt verre hvis man plutselig skal gjøre en video som folk som har to forskjellige kanaler da. Og kanskje ikke nødvendigvis har etablert et godt forhold, at de er gode kompiser liksom. Og både Jacksepticeye og PewDiePie, når de roastet hverandre i de siste videoene, Så sa de jo til slutt at de var gode venner, og at det er bare moro. Men det var så mye sant som ble sagt også, ikke sant? Det er jo satt så på spissen, og det er så morsomt. Ja, det er det som er greia, ikke sant? Dessuten, det er jo... Man kan jo se det på en sånn litt sånn... ved en annen vinkel, da. At rett og slett det handler om... det at man kritiserer en venn eller kompis eller person for en ting som ikke er... Altså på en humoristisk måte da, så kritiserer man det litt, og det er på en måte det er en måte å fortelle dem det her liker jeg ikke så veldig godt, men det er greit. Ikke sant? Og det er på en måte det man også gjør i roast. Det er sånn der, føler jeg da, det er på en måte the hidden message av og til. Jeg har en merkelig følelse på at det er sånn, det å roaste hverandre i en god vennegjeng,
er ofte en ting som blir gjort oftere enn du tror. Jeg for eksempel, mens vi filmet Truls mot naturen, så var det slik at vi klarte jo, jeg vet ikke om jeg har lyst til å si det, men vi klarte jo å krasje, eller ja, krasje drone. Ikke sant? Og han som krasjet det, vi mobba jo han i sykt etterpå. Alle sammen bare, det første var liksom drone, hver gang vi pratet et eller annet, så var det sånn der, ja, men jeg var ikke den som krasjet drone. Ikke sant? Og var sånn super sarkastisk, og han bare, ja, det er greit, det er morsomt. Ikke sant? Fordi vi er alle innforstått at det er, altså, shit happens, og det var ikke noens feil egentlig, men han som satt med kontrollene, han var jo så oppgitt, og så på en måte bare sa vi, det er ikke noe stress, men vi kødda jo så mye med han om det etterpå. Og jeg sier bare stakkars han, men det var jo bare så morsomt. Ja, altså, det er jo alt handler om... Da er man innforstått med det, da er man ok med det, ja, og det var jo så Jacksepticeye og PewDiePie også, når de gjorde råd hverandre, de var ok med det. Det er jo en... Det er som jeg sier, det også, tror jeg også det handler, roasting handler om at du gjerne også, det jeg vet kanskje ikke ser altså, men man tar vel gjerne også planlegger med de involverte at hei, du har lyst til å gjøre det med deg, det er vel greit det. Du, et eksempel er jo når Kattekryp til kattehuset mitt stikt. Han sa jo det for så sarkastisk måte, men likevel så tok folk det skikkelig seriøst, at han syntes alle husene til folk var stygge. Husker du det? Ja, men altså, det er et eksempel. Han ble jo så usikker på sin egen eksistens på slutt, at stakkars fyr. Ja, fytt. Fordi folk hatet på han. Altså, jeg visste at folk ville si at huset mitt var sykt, men jeg visste jo det også, at jeg bygde ikke huset mitt for at det skulle se bra ut. Jeg bygde jo huset mitt fordi det er praktisk. Det er jo litt sant, da. Hva er det som egentlig skjer med... Vice-Espen sitt hus ser helt annerledes ut fra baksida. Hør du det? Ja, jeg føler at det ser skikkelig annerledes ut. Jottersen har jo også revnet huset sitt og bygd huset på nytt nå. Ja, de har liksom gjort alt på nytt. Kanskje Vice har gjort det også, siden det ser litt annerledes ut, jeg vet ikke. Har ikke han fikset sånn egen base som han sted ut da? Kanskje? Jeg vet ikke. Maybe. Nå lurer jeg på hvor vi skal ha den der kontrollpanelet. Jeg skal bygge det rommet. Ja, det må være like ved IBGB for å si det sånn, tror jeg. Liksom rett over banneret. Ja, det er rett liksom i det området der. Nå har jeg liksom en liten arena, og så skal jeg bygge et par sånne traps og litt sånn som man kan... Jeg var litt sånn redstående med vann som kanskje renner ut, eller lava da. Det blir lava i hvert hjørne som renner ut. Så det blir interessant. Jeg synes det har vært en ganske, ganske morsom episode hvor vi ikke pratet. Det er ikke ofte hvor man bare chilleren bygger og prater om andre. Det er noe nytt for meg, prate om noe annet enn faktisk det vi sitter og spiller. Ja, men det er noe jeg har hatt lyst til lenge. Det blir som en slags podcast i en episode som folk synes liker å se på, da. Det blir liksom noe mer å snakke om, siden altså, det blir jo kjedelig å høre på meg drive for eksempel her da, med Granite, så sier jeg åh, shit, nå er ikke jeg tom. Nå plasserer vi den der. Jeg har bare sittet og bygd det, og bygd arenaen, og kommet ganske langt, tross til denne episoden her. Men det betyr jo egentlig det at hvis dere har lyst til å se mer sånne episoder som dette her, så er det egentlig bare å gi en tommel opp og skrive i kommentarfeltet. Og så er det bare å sjekke ut Valde og meg, hvis du ikke har sjekket ut meg. Og så snakkes vi egentlig i neste episode. Vi koser oss egentlig. Ja, vi kjører på hvertfall en episode til, ja, og så kan dere glede dere til neste gang. Det gjør vi. Vi snakkes. Ha da. Ha det bra.